Ja, da altså, nå skal vi sette opp disse her hylleknektene på baderommet. Og vi har jo flise på badet, og det vi ikke noe særlig glad i å borre i. Nei. For bak der det membran. Nå har vi vasket veggen her med den multisolven. Avfettet overflaten, så den er vel fin. Og da er det veldig greit å bruke CT1. Veldig enkelt å jobbe med. Lett å påføre, lett å legge ut. Altid når du skal lime ting på vegg, så legger du alltid vertikale linjer. Hvorfor det? Jo, fordi da siger ikke produktet. Ok. Og nå skal vi ha hylleknekten på, og da er det jo egentlig bare å sette den her. Ta riktig vei da. Ja, nå skal vi ta riktig vei. Vi setter den her sånn, så er det fint hvor vi skal ha den. Ja. Der. Martina min. Ja. Jeg vil ikke se det. Det er greit. Der. Nå kan den stå sånn til morgen, så er vi ferdig. Ja. Sett på en til. Vi setter på en til. Det jeg har gjort på forhånd, det er at jeg for det første brukte en multisom til å fjerne de klisterlappene. Ja. Så jeg røbba bakgrunnen for å få litt bedre bust. For malt treverk kan ofte være litt fettaktig, og det kan være litt seit. Så det jeg fjernet med multisom. Og så legger jeg bare to striper sånn. Med CT1 at den forblir alltid myk og elastisk. Så når dette her er ferdig nå, og jeg ville vente til morgenen med å få dette her til ferdig da. Ja. Da har vi fått hylleknekter på badet. Spennende. Uten å borre. Så nå setter vi opp neste hylle her sånn. Ja. Det har vi ikke målt opp enda. Og det som også er fint, er at hvis du ser nå, så er litt av fugemassen. Hvis du ser her nå på den her. Litt av fugemassen. Det er blitt mørkt, men litt av fugemassen tyter på utersiden her. I morgen når dette er her da, så tar jeg standardkniven, så bare snitter langs kanten, og så piller jeg det vekk. Så du tar ikke det vekk nå, altså? Jeg tar ikke det vekk nå. Jeg venter til morgen, da er det mye lettere. For fugemassen, i og med at CT1 får bli myk og elastisk, så er det mye lettere å fjerne. Og det kommer aldri til å bli hard. Det er det som er så flott. Enklere var det ikke? Nei. Vi ses i morgen. Da ses vi i morgen.